God landsmøte. Alt henger sammen. Det er en glovarm julidag i år 2070 i Sør-Norge. Det har vært varmt og tørt i flere veker, og det er høy skaubrandfare i store deler av landsdelen. Ordfører i skaubrukskommunen Drangedal, Anne, er skjerpa, men ikke bekymra. Bestefaren, som hadde hatt samme vervet 50 år tidligere, har mange ganger fortalt henne om hvordan lokalbefolkningen mobiliserte og bidro til å slokke mange skogbranner den sommeren i 2018. Skaunæringen stoppet opp, og bøndene tapet store inntekter som følge av knusktørre jorder den gangen. Praktiske erfaringer med klimakonsekvenser fra lokalsamfunn over hele landet skapte en nasjonal tverrpolitisk bevissthet om at noe måtte gjøres. I 2021, i konstituerende statsråd etter stortingsvalget samme høst, hadde Hans Majestet Kong Harald hoppet av glede, ble det sagt, da statsminister Slagsvold Veum og resten av regjeringen startet arbeidet med den varsla totalberedskapskommisjonen. Kommisjonen medførte et stort linjeskift i norsk politikk, og i måten en så de store sammenhengene, blant annet mellom næringspolitikk, klimapolitikk, distriktspolitikk og beredskapspolitikk. I årene etter 2021 fikk den kommunale beredskapen tilført store ressurser. Sivilforsvaret og heimevernet ble etter hvert doblet i størrelse, og det ble mange flere politifolk på lokale lensmannskontor nær folk i hele landet. Norge fikk endelig en regjering som skjønte at de store utfordringene i samfunnet måtte ha løsninger nær folk. Vi fikk en regjering som tenkte globalt og handlet lokalt. Tilbake i Drangedal er Senterpartiordfører Anne glad for at verden nådde 1,5-gradersmålet, og at klimaendringene forblei håndterbare for befolkning og næringsliv. Senterpartiet var avgjørende for å klare det, og det ble fart på sakene med tidligere olje- og energiminister Terje Riis-Johansen sitt forslag om et nytt bredt nasjonalt olje- og energikompromiss på landsmøtet på Hamar i 2019. I år 2070 feirer Senterpartiet 150 år som parti og snart 50 år som landets største parti. Alt henger sammen. Takk.